De mest observante av seerne har kanskje lagt merke til at en av oss har litt spesielle klær på seg i dag. Og hva du har på deg, Kalle? Jeg har på meg en grasdrakt, en fattigmannsdress, en uteliggerbunad, eller en såkalt ghillie suit, som det heter på engelsk. Ja. Og fordelen med et slikt plagg er at man blir mest usynlig både i gras og busk. Og dette skal vi utnytte nå når vi ringer på og stikk av. Ser jeg. Gjemmer du deg? Ja. Så du meg veldig lett. Se, jeg er jo så vant til å gå ut her, da. Ja. Så det at jeg skjønte meg en gang at det var ikke nok en ny plante som stod. Nei, ok. Ja. Die.